Gymbros podcast har nå inngått et samarbeid med Gymgrossisten, som har Norges kanskje største utvalg av både treningsprodukter og høykvalitetskosttilskudd. Med koden Gymbros får du 15% rabatt på ordinarie pris på hele sortimentet. Altså, du får 15% rabatt på ordinarie pris om du bruker koden Gymbros når du sjekker ut hos gymgrossisten.no. Sigrid? Ja? Klar igjen? Veldig klar. Du, som jeg har sagt til deg nå nettopp, at jeg vet egentlig ingenting om deg, mer enn at du var med og konkurrerte forrige uke, og du gjorde litt av et comeback, har du skjønt det sånn? Stemmer det. Jeg stilte siste gang i 2018 i Body Fitness, men min fitnesskarriere, kan man vel si, startet egentlig i 2014. Da debuterte jeg i Athletic Fitness. Da var det jo med jeans og dips og roing og hele den pakka der. Også i 2016 så gikk jeg over til Body Fitness. Og så konkurrerte jeg igjen i 2018. Og så har det egentlig vært stille til jeg nå gjorde et lite comeback da. Ja. Hvorfor har det vært stille da? Hadde på en måte vært litt sånn av på diet og hatt oppkjøringer da, mot konkurranser lenge, og jeg var veldig ung når jeg stilte første gangen, da var jeg jo 19 år. Ja, ikke sant. Så, og når jeg stilte siste gang i Body Fitness, så var det siste gangen min i junior, og da tenkte jeg at jeg skulle bruke litt tid på å bygge og litt forskjellig, og så følte jeg at jeg måtte ha en liten pause, være i den bobla over så lang tid. Krever litt, og så begynte jeg å studere og fant meg jobb, og det fallet egentlig på seg der. Livet skjedde? Livet skjedde, og så ble det liksom sånn litt trening, men det ble ikke sånn som det var tidligere da. På en måte hatt det ganske langt avbrekk. Men så i september så bare bestemte jeg meg for å gønne på igjen med styrketrening, og da var ikke fitness det å skulle stille igjen i hodet mitt. Da var det egentlig bare å komme seg i gang på treningen, for i juni i fjor så opererte jeg ankelen, så jeg gikk med sånn gips i 2 måneder, og så da var det, kjente jeg at ok, jeg må begynne å trene igjen, jeg må komme i form og hele den pakka, så da begynte jeg med trening, og da ble jeg bitt av basilen igjen da. Så var det vel egentlig i desember jeg bestemte meg for å stille igjen. Ja. Du sier da, etter operasjonen, vil du si at det var ingen trening i det hele tatt, eller? De to første månedene etter operasjonen var det null trening. Null trening? Da satt jeg i en stol en hel sommer og egentlig bare lot kiloene legge på seg og ikke gjøre noen ting. Det var null styrke over hodet, og så var det da, måtte bare si pang, jeg måtte bare komme i gang igjen. Ja, ja. Hvordan var det psykisk og ikke, for jeg regner med at du er en person som egentlig må trene for å... Ja, i utgangspunktet, men så hadde jeg på en måte ikke hatt noe særlig trening der heller, for jeg var veldig opptatt med jobb og hadde en ny jobb og mye ansvar og sånn, sånn at treningen hadde liksom egentlig ikke vært så veldig mye til stede før operasjonen heller, og jeg skala jo foten min et halvt år før operasjonen, så det var lite trening, men ja, okay. når du da blir sittende i en stol en hel sommer, som egentlig var litt deilig å få slappe av, fordi at jeg kanskje trengte for hodet, men over tid så ble det sånn at nå må jeg bruke kroppen min, og da var det å kjøre på igjen med trening. Ja. Var det vanskelig på en måte å, du bestemte deg i desember at du hadde lyst til å stille, var det liksom vanskelig å bare hive seg ordentlig på konkurranseprep, eller? Nei. Var motivasjonen skikkelig til stede, liksom? Tanken om å stille kom sånn krypende inn i november, og når jeg begynte å trene igjen i september, så var det på en måte startet en egen køtt, da, men på en måte ikke så heavy, da. Så jeg gikk jo ned 8 kilo frem til desember. Oh, ja, okay. Sånn at når jeg da fitness og liksom skulle stille igjen kom litt inn i hodet på meg, så bare sendte jeg noen bilder, og så bare, kan jeg stille? Jeg var sånn, ja det kan du, men vi må begynne på diet nå. Og det var sånn, jeg er klar, jeg er bestemt, og så vi kjører bare på. Så startet jeg på prep 2. januar. Ja, og preppen har gått, det ser i hvert fall ut som at den har gått veldig bra, man ser på formen din, for du var jo i kjempegod form. Og fysikkmessig så det så veldig bra ut.
Ja, nei, det har gått over all forventning. Jeg trodde ikke jeg skulle levere en sånn pakke nå, med tanke på at jeg hadde vært en stund uten trening, og at jeg egentlig bare hadde 4 måneder på å prøve å bygge noe før en prep, da, i tillegg til at jeg lå på litt i underskudd i høst. Og preppen har gått kjempebra, egentlig den letteste preppen jeg har hatt noen gang, til tross for at vi har ligget litt lavt nå på slutten og hatt en del cardio. Men så har jeg vært veldig bestemt og bare bevisst på at det her skal jeg gjøre, og da er det enten 100% eller drit i å gjøre det i det hele tatt. Enten eller. Men du sa det har vært lettere enn noen gang. Har du gjort noe annerledes? Kjørt noe annet opplegg? Eller? Jeg følte på en måte at jeg startet liksom en sånn ny, altså en annen type sånn sist da, for da var jeg veldig ung, og da liksom levde den bobla liksom, så nå har vi bare tatt til et nytt nivå da. Hodet er litt mer klarere, man er litt mer forberedt, blitt litt mer voksen. Så er det bare det at jeg har vært veldig bestemt, jeg har planlagt, forberedt og ikke latt hodet på en måte tulle med meg da, for at man får jo ofte en del tanker om å begynne å stresse, er formen der, er det her riktig, hva skjer nå liksom, men da har jeg helt til liksom tatt et steg tilbake og bare tenkt, slapp av og så jobbet mye med hodet da, og jeg tror det er det som har gjort at det har vært mye enklere denne gangen. Men har det fungert? Har du klart deg uten å begynne å stresse noe som helst når du ser formen i speilen, liksom? Nei, jo, det har vært stresset, ja. Det har vært noen dager, liksom. Ja, jeg har lurt at det her går det her an, liksom. Men så har jeg bare tenkt at du må stole på prosessen, fordi at den formen jeg ser i speilet, for eksempel 6 uker ut, det er ikke den formen jeg skal gå på scenen med, og jeg vet at det kan skje mye på 6 uker da, for eksempel. Så liksom bare prøvd å roe meg selv ned at det her går, jeg må bare stole på prosessen, så lenge jeg gjør det jeg kan gjøre da. I Sandefjord, så det skilte 1 poeng, så jeg på resultatlistene mellom deg og førsteplassen. Ja, stemmer. Hva gjør du annerledes nå for at det skal gå i din favor? Nei, jeg har terpet litt mer på poseringer. Også det jeg sleit veldig mye med på Sandefjord var at jeg følte at jeg skalv. Jeg fikk litt krampe på scenen. Jeg ble veldig dehydrert på lørdagen, siden at jeg var litt dårlig før jeg skulle på scenen. Sånn at det er litt sånn småting jeg på en måte har jobbet med for å vise fysikken min enda bedre da, og gi en enda bedre scenopptreden. Formen har jo også blitt bedre, så det blir veldig spennende å se om det har hjulpet eller ikke i morgen. Ja, jeg gleder meg å se. Jeg ble skikkelig imponert, skal jeg si. Og det var... Jeg synes det var umulig å si hvem av dere skulle... For dere på en måte har... Hun har noen ting som er veldig gode, og du har noen ting som er veldig gode, så liksom, det er utrolig vanskelig. Ja, vi er liksom veldig forskjellige, men så det er flere som nevnte det, at det er veldig vanskelig å skille oss da. Ja. Og så er det jo en litt høydeforskjell mellom oss også. De kjører jo i en åpen, og jeg er jo ganske lav, og hun er jo litt høyere enn meg da. Så det er jo vanskelig å chille, ja. Så det blir spennende. Det blir jo egentlig ikke helt rettferdig når det er en åpen klasse. Nei. Det blir jo noe annet når du står mot folk som er like høye, eller i samme høydeklasse. Det blir litt sånn, så da blir det ekstra spennende å se hvordan det på en måte går denne gangen da. Ja. Men er det åpen nå også? Det er åpen nå, ja. det er samme. Ja. Så de kjører altså ikke noe høydeklasse, nei. Nei, ikke sant. Du sa du debuterte i atletikk. Savner du det? Nei. Ikke? Nei, det var den ene gangen, ja. Det var det jo 2 konkurranser. Det var det jo Norway Open, og så var det NM. Og det er tungt, for da husker jeg at du gikk på scenen den ene dagen, og så tok du de øvelsene, og så skulle du på igjen dagen etter igjen. Sånn at du gikk... Åja, det var 2 dager. Ja, stemmer det. Så det var ganske heavy, og da er det vanskelig å få formen til å holde seg god, i tillegg til at jeg var debutant, sånn at man kunne ikke forvente så veldig mye heller. Ja. Jeg debuterte jo selv, jeg har jo selv stilt i atletikk flere ganger, men det var hinderbane på min tid, det var ikke romaskin, nei, det var hinderbane. Ja. Det tok tid det, alle liksom, som var med skulle løpe den hinderbanen. Nei, det var bra at du slapp det. Ja.
Nej, jag syns den roingen var ille nok, men ja, ja, det är nästan värre än hinderbanan egentligen för det. Var det 500 meter du rodde? Ja, jag tror det var det och så är det rätt på dips och då har du det fullständigt. Ja, 500 meter roing är det är helt grusomt. Ja, det Ja, det är jävligt. Nej, det har inte rodd sedan. Nej, det känner jag väldigt gott. Men bodyfitness, det är liksom det är klassen din. Du har liksom aldrig varit inne på någon bikini fitness eller wellness eller Nej. Nej, alltså när jag intresset för fitness kom så tänkte jag bikini fitness för det var liksom det man så då och bodyfitness var liksom mycket muskler och så när jag var 17 år när jag liksom kände att jag hade lust att driva med det då. Men så då drog jag på ett uttag till kaliber och då var det sånn, du har X-formen allerede så sånn att bikini är ju inte nog för dig så då tänkte jag athletic fitness var en fin plats att starta då för eventuellt då gick vidare till body fitness så det gjorde jag ju. Kul. Du stiller för kaliber? Ja. Det. Vem är som coachar? Det är Oscar Mitsa. Ja, riktigt. Okej. Okay. Har du hatt han hele veien, holdt jeg på å si? Nei. Har du debuterte og sånn, eller? Nei. Han startet jeg med nå i januar. Ja. Så, men veldig, veldig ordentlig å jobbe med han. Mm. Og så masse creds der. Veldig så motiverende å få meg til å ha hodet litt på riktig plass. Når jeg på en måte kanskje er litt bekymret over at vekta har ikke gått ned, eller formen er ikke helt der. Nå vet jeg ikke om jeg husker riktig, men jobber du litt som coach selv? Nei, men jeg har gjort det litt tidligere. Du har gjort det tidligere, sånn var det. Så har jeg en PT-utdannelse. Ja. Mens nå jeg bor i Tromsø og jobber som butikksjef. Ja, sånn. Du flyttet opp til Tromsø, faktisk? Ja, det gjorde jeg. Jeg bodde der i 3,5 år. Det er en fin by, da. Det er det, men litt kaldt, spesielt på prep, så er det. Ja, det skjønner jeg. Så jeg går rundt og fryser på jobb og sånn der, da. Så, men jeg har overlevd. Mm. Da når du begynte med fitnessbobler, du var 17, sa du. Mm. Jeg regner med at det ikke var så mange av venninnene dine som var i samme boble som deg. Nei, eller? Det var det ingen. Jeg husker jeg gikk på videregående og hadde med meg kylling og ris og litt egg og hele den pakka der. Jeg fikk en del blikk jeg lurte på i alle dager jeg holder på med. Du var alene om det. Ja. Hva er det? Jeg begynte å trene styrketrening når jeg var 14-15, så begynte jeg tidlig, og så ble det litt mer seriøst når jeg ble litt eldre, sånn 16-17, og så slo det vel liksom sånn, nå skal jeg på en måte satse når jeg er 18 år, da. Så jeg var ganske, ganske ung, da. Ja. Var ikke det vanskelig på en måte å... Jeg regner det var mye fest og moro på kameratene dine, og du... Eller var du med på det også? Eller var du sånn skikkelig seriøs med treningen? Jeg var jo litt med på moroa, og det var jo russetid, og det var liksom, var jo med på moroa, men jeg var veldig seriøs. Det var jeg, så jeg var liksom ikke den som på en måte dro ut og festa og sånn, og når fitness kom så var det jo omtrent ingenting da, når du var off-season så var det noe hvis det var noen bursdager og sånn. Så det var på en måte hele starten av det, liksom fra du 18 til 22 da du kanskje fester mest, så festet jeg jo minst da. Ikke sant. Så da kjente jeg liksom når du er 22 år at det, ok, nå må jeg ha et lite liv. Derfor valgte jeg på en måte å kanskje prøve også å gjøre litt annet enn bare å fokus på trening da. Det er jo en veldig... Det er jo litt egoistisk hele sporten, man er jo litt diva oppi det, og man har ikke så mye tid, man har masse egen mat, og til slutt så blir du aldri invitert på noe lenger. Topp! Det er greit å prøve å holde det sosiale litt sånn i liv. Ja. Ja, det er noe av det mest egoistiske man kan holde på med, for du, og i hvert fall når du er på prep, det er jo liksom... Man har ikke energi eller lyst til å gjøre noe som helst som ikke inngår i den planen, liksom. Nei, og man orker nesten ikke å høre på slutten, så orker man nesten ikke å høre om andre. Man bare, det eneste jeg tenker på er maten min og hvordan jeg skal se ut på scenen. Ja. Hvordan har siste ukene vært nå? Det har vært, altså de siste to ukene, for eksempel etter Sandefjord, har vært ganske heavy, fordi jeg fikk meg en skikkelig forkjølelse søndagen, så... Det var første uka da jeg liksom tenker at når jeg har mest motivasjon og skal kjøre på til Norway Classic og bare forbedre formen, så ligger jeg syk i senga og tenker at det her går jo ikke, og da
Ja, det är lite sån då var skicklig nedtur. Men ga kroppen vila, spiste det jag skulle. Och så fick jag pröva att träna lite när formen började bli lite bättre och så fick jag ju kört av ökningen mindre på slutet av veckan och liksom bygga mig upp igen då. Formen blev bättre likväl så den hade nog bruk för lite lite vila och så när formen blev bättre så har vi då bara kört på. Så har det har gått grepp, det har varit heavy, men har överlevt. Ja, men det är bra. Och så gör du med har du någon särskild peak week, gör du någon stora förändringar med karbar du någon särskild för exempel, kutter du vatten, förändrar du något? Ja, vi startade peak week på söndag som man ska på lördag och så dricker man en massa vatten. Så jag kör då någon dagar med låg karbo och så karbar jag upp i onsdag och torsdag och så är jag låg igen idag då och så ska vi kutta vatten ikväll. Ja. Kutter du vatten helt eller? Ja, men vi måste passa lite på för att det sist på Sandfjordet så kuttet jeg det helt, og da ble det veldig dehydrert, så jeg må passe på å få meg litt væske underveis, sånn at jeg ikke blir helt ødelagt i morgen. Ja, det er det som er vanskelig. Jeg har selv prøvd begge deler, men det er med å gå og sitte, jeg synes det er vanskelig, for man, ja. Man glemmer av det. Sånn. Ja, man gjør det. Mm. Så nei da, vi må følge litt med å passe på, men vi kjører samme peak week nå som det vi gjorde til Sandefjord Open, fordi det funket veldig bra. Bare det at man passer på at man ikke blir for dehydrert da. Ja, ikke sant. Mm. Hadde du noe spisemot i etter Sandefjord? Ja, det ble en ganske saftig burger. Ja. Det ble det, og så ble det litt sånn småting. Men det første jeg spiste når jeg var ferdig var faktisk kylling og ris. Ja, såpass ja. Mm. Så ble det cheat meal på kvelden. Ja. Var det første skiten da på mange, mange måneder siden du begynte på prep, eller da har du hatt noe underveis? Nei, jeg har ikke hatt noen ting underveis. Det siste var nyttårsaften, så det var... Jeg har kjent alle heder til dere som greier det, altså. Ja, nei, jeg overrasket selv egentlig at jeg har klart det, for jeg har liksom tenkt... Det er sånn en liten tanke i hodet mitt som jeg liksom ikke har hatt helt trua på meg selv. Da. Klarer jeg det her? Kommer jeg til å sprekke? Hva skjer? Men så når jeg sto på scenen der da, for to uker siden, så bare... Jeg klarte det, så det... Så ja, det ikke eneste gang sprekker, eller hatt noe som helst? Nei. Kjørt hund, så den burgeren smakte, men det var rart å ha så mye sånn fett og, ja, og karb, og det ble nesten litt sånn kvalmende, før jeg begynte å spise den friesen, den var det masse olje i, og det klarte ikke å ha det i munnen lenger, for det var helt uvant. Men de tidligere preppene du har du hatt noe skit underveis der, under preppen liksom? Ja, i starten så var det sånn hver lørdag og sånn, men da har jeg ofte kjørt lange prep på sånn seks måneder nesten. Mens nå så har det liksom vært sånn veldig hyppig da, vi har jo bare hatt tre måneder på oss. Og vi hadde jo ikke god tid, så det var jo egentlig bare å satse på at alt gikk veien da. Og kroppen har respondert kjempebra på diet, på alt vi har gjort, og det har gått veldig fint. Foretrekker du kortere prep, eller? Eller synes du det var bedre med litt lenger enn seks måneder? Altså, seks måneder er lenge på, ja, er lenge. På prep. Sånn at jeg på en måte så foretrakk jeg jo tre måneder nå, fordi at det gikk ganske fort, og det, du på en måte klarer å se målen mye kjappere. Men så hadde jeg på en måte vært litt så fulgt en plan i høst, altså på en måte forberedet meg noe, sånn at jeg var liksom inne i det å spise etter en plan, sånn at da overgangen gikk ganske greit da. Men det trenger ikke å komme meg lurt da, hvis man på en måte skal ha en prep som er litt kort, at man på en måte kanskje bruker noen måneder for å forberede seg da. Ja, ja, ikke sant. Men har du gått ned mye nå på selve den intensive preppen? Jeg har gått ned 12 kilo. Åja, det er såpass, ja! Mm. Så totalt siden september så har jeg gått ned 20. Så det er tatt av en del. Ja, da, jeg skjønner at det ble mye stillesitting i sommer, ja. Ja, det ble det.
20 kilo, ja. Trodde du selv det var så mye? Eller du vet vel sånn cirka hvor du ligger? Ja, nei, jeg var ikke... Jeg visste ikke helt sånn cirka, men jeg tenkte at jeg må skulle ned 10 kilo på prep. Men så har jeg jo tatt av litt mer, og formen har jo den beste jeg noen gang har hatt, da. For tidligere ganger så har jeg på en måte vært litt mer soft og ikke kanskje kommet helt i form. Så nå har vi på en måte gjort den helt sånn som vi på en måte tenker, da. Ja, ikke sant. Men merker du selv nå som du er i bedre form enn du noen gang har vært tidligere, merker du selv at du er mer sliten, mer sånn, hva skal jeg si, du merker at du har litt fett på kroppen i form av at du er mer fysen på ting, du er enda mer asosial enn man er normalt. Ja, sosiale livet mitt finnes jo nesten. Nei, jeg prøver med, liksom, med noen, men det må ofte være med dem som har interesse til det jeg driver med. Men så er jeg butikksjef, jeg jobber i butikk, så jeg må på en måte også glemme litt den fitnesspåplan når jeg er på jobb, da. For jeg skal jo hjelpe kunder, jeg skal være en leder, jeg må på en måte også være litt til stede, da. Men jeg merker når jeg liksom er ferdig på jobb at ok, nå vil jeg på en måte være i mitt hode igjen. Det er ikke mye til overs etter en lang dag på jobb, liksom. Nei, det er ikke det. Og på kvelden så er det sånn å bare legge bort mobilen. Hvis noen ringer meg, og hvis jeg setter meg ned og skal spise mat, så ringer mamma og så bare, du, jeg har satt meg ned for å spise. Du må ringe senere. Så det blir litt sånn, ja. Men de som er nærme meg da, forstår jo at du er i en sånn boble, forstår at man er sliten. Og selv om de kanskje ikke alltid forstår helt hvor sliten du egentlig er, eller hvordan det er, så kan de respektere det da, i hvert fall. Ja, det er deilig. Hva tenker du om, eller blir det noen flere konkurranser nå etter dette? Slik jeg skjønte, så er topp 6 uansett kvalifiserte til EM. Ja. Har du lyst til å kjøre på noen uker til? Jeg har meldt meg på EM. Ja, du har det? Ja. Kult! Så det blir EM, ja. Så jeg er ikke ferdig i morgen. Er det første gangen du konkurrerer i noe sånt? Ja, det er det. Så for 6 år siden så ville jeg jo til EM, men formen var jo ikke der. Og si, syken hodet var jo heller ikke klar til å kjøre på med noe sånt. Og det er det nå, og EM har jo egentlig vært målet hele den preppen her. Så da tenker jeg at da må jeg jo bare kjøre på. Men jeg har vært nedover og sett på, sånn at jeg vet jo litt liksom hvordan det ser ut der. Så det skal bli veldig gøy å stå på den scenen selv. Ja. Hvilken høyde er du i? Det er vel den nest laveste. Det passet mitt sier 1,59,9, så det blir vel under minus 1,63, tror jeg. Ja, det er vel 1,58 til opp til minus 63. Ja, det er riktig. Og når er EM? Hvor mange uker er det EM? Det er 2 uker i morgen. Som jeg det er greit at det ikke er lenger enn det. Nei, hvis det hadde vært lenger, så hadde det vært blitt ganske tungt, ja. Så at jeg skulle på lørdag, så blir det på en måte bare en ny runde. Bare satse på at jeg ikke blir syk igjen. Så blir det bra, og så blir det da fri fra jobb hele denne uka da, før EM. Ja, så deilig. Men etter det så er du ferdig. Da er jeg ferdig. Og sen videre, hva tenker du nå? Har det liksom, har det gitt mersmak nå, denne, hva skal jeg si, comebacken til fitnessen? Har du lyst til å kjøre på etter hvert igjen? Selvfølgelig god pause nå, tenker jeg. Ja, det blir en pause nå. Men ja, nei, det her er comeback for å comeback, liksom. Ja. Det blir mer. Så det blir nok en litt lean off-season, prøve å få på meg noe mer masse, ikke gå for mye vekk, i hvert fall ikke 20 kilo. Ikke 20 kilo, ja. Så prøve å på en måte sånn, også få bygd, lagt på meg litt mer masse. Forbedre fysikken, også da når jeg liksom føler at man er på plass igjen, at man da kjører på igjen, men da ikke har like mye å ta av, da, som at man på en måte har litt bedre tid til å, på preppen da, så man slipper også å rushe der. Forbedre fysikken, sier du. Hva tenker du selv? Er det noe spesielt du har lyst til å forbedre, eller er det bare mer sånn generelt all over? Ja, altså skuldre er jo alltid greit å ha. Og føler på en måte at de har kommet seg, men jeg
jeg har en ganske sånn X-form, og da kan skuldrene bli litt små på toppen der, da, så vil jeg gjerne få de litt, litt rundere. Og så blir man blir å se litt sånn i forhold til bilder og sånn som har konkurrert nå, fordi at det er vanskelig å se på seg selv også, så man kan liksom sammenligne litt, så jobbe litt utover det da. Kult. Kommer du til å hjelpe, eller er det sånn, sånn treningsmessig off-season, har du noen som hjelper deg der, eller setter du opp trening og sånt, kosthold, sånne ting selv? Stort sett så har jeg gjort det selv, men jeg blir jo sikkert å snakke litt med Oskar og se om vi på en måte legger noen plan og hva vi tenker videre. Har jo hatt et veldig godt samarbeid nå, så vi ser hvordan det blir videre. Jeg gleder meg å se deg på scenen i morgen. Ja, det blir veldig spennende. Har du nerver som er i forkant, eller er det helt kulig? Til Sandefjord så hadde jeg ingen nerver. Og det synes jeg var rart, fordi det er jo 6 år siden sist. Nå har jeg litt mer nerver, fordi at jeg tror det på en måte gikk opp et litt sånn lys for 2 uker siden, når jeg på en måte stelte meg på scenen og bare, oi, det her skjer faktisk da, for det har vært litt surrealistisk. Ja. Så når jeg forstod det, så bare, sånn, ja, så gjør man det. Mens nå så føler jeg at nå skal jeg forbedre noe, nå har jeg på en måte et utgangspunkt, ikke sant, som jeg på en måte vil gjøre enda bedre. Og da kjenner jeg litt mer på nerver og sånne der ting da. Men, du har lagt litt mer press på deg selv på en måte? Ja, fordi at siste gang så var det litt sånn generalprøve, mens nå så er det, ja, full kjør. Ja. Ja, det blir veldig gøy å se. Ja, gleder meg veldig. Så jeg sier tusen takk for intervjuet, og masse lykke til i morgen. Tusen takk, det var hyggelig å være med.